Mitt hovedspørsmål går til kommunalministeren. For få år siden var Norge fortsatt et av få land i Vest-Europa uten et nasjonalt system for kvalitetsvurdering. Det har vi nå. Vi har fått kunnskap, og kunnskap gjør en forskjell. De kommuner som systematisk kartlegger og følger opp elevenes læringsutbytte, lykkes også i å heve resultatene og bedre elevenes læring. Direktøren i Utdanningsdirektoratet, Petter Skarheim, ropte et varsko gjennom Dagsavisen i går. Han advarer mot det han betegner som fremveksten av et A- og B-lag i den norske skolen, og maner til opprør mot dårlige skoler. A-laget er skoler som forvaltes av aktive og ambisiøse skoleeiere som måler resultater, setter konkrete mål for forbedring, og som følger opp den enkelte skole og stiller krav til rektorene. B-laget er de kommunene som ikke har et system for oppfølging, og som lar dårlig praksis få fortsette uten at det gripes inn fra skoleeierens side. En fersk rapport fra Utdanningsdirektoratet viser at små kommuner sakker akterut på de nasjonale prøvene, og elevenes resultater blir dårligere jo mindre kommunene er. Utdanningsdirektoratet oppgir videre at store kommuner, i motsetning til mange små kommuner, har systemer for å følge opp resultatene fra de nasjonale prøvene og elevundersøkelsen. Utdanningsdirektør Skarheim etterlyser også større engasjement fra foreldrene. Jeg siterer: «Dårlige resultater på nasjonale prøver burde føre til et folkeopprør på lik linje med at de avdekker dårlig vannkvalitet i kommunene. Men de som ønsker informasjon om elevenes faglige utbytte på den lokale skolen, møter stort sett stengte dører.» Hvorfor er regjeringen handlingslammet og ute av stand til å hindre fremveksten av en offentlig forskjellsskole i Norge? Og mener kommunalministeren større kommuner er viktig for å sikre kvalitet? Statsråd Navarsete. I Aftenposten kunne vi 5. januar lese et oppslag med overskrift «De små kommuner må slå sammen», og videre at de største kommunene har de beste skolene. Og det er også det samme som ble fulgt opp i Dagsavisen gjennom Utdanningsdirektoratet og oppslaget der. Jeg synes det er bra at Utdanningsdirektoratet har gitt Senter for økonomisk forskning oppdraget å finne ut hva som kjennetegner skoler og kommuner med de beste resultatene på de nasjonale prøvene. Og dette er ett bidrag til å få opp kvaliteten i de norske skolene. Så baserer rapporten seg, eller som også oppslaget baserer seg på at elevprestasjoner i gjennomsnitt er bedre i kommuner over 50 000 innbyggere enn i kommuner under 50 000 innbyggere. Oslo-skolen kommer best ut, men det er et gjennomsnitt, og innenfor det gjennomsnittet er det store variasjoner. Flere små kommuner er mellom de beste elevprestasjonene i landet. Og for meg som da kommer fra Sogn og Fjordane, er det interessant å lese at nettopp et fylke med de små kommunene som kjennetegner Sogn og Fjordane kommer særdeles godt ut, og at flere kommuner i Sogn og Fjordane kommer bedre ut enn Oslo. Og det er en fellesnevner både på store og små kommuner som kommer godt ut, nemlig at en har gjennom lang tid arbeidet med kvalitetsheving. En har gjennom lang tid samarbeid med høgskoler, med kompetansemiljø, og sett læring i høgsetet. Det har en også oppnådd på mange småskoler, som Ørskog og Grong og Agdenes og Rørvik og Leikanger og Balestrand, kommuner med under 2500 innbyggere, men de har altså tatt læring på alvor. En har sett samarbeid med heimen på alvor. En har tatt trivsel i skolen på alvor. En har hatt dyktige utdanningsdirektører i fylkesmannen som har vært bidragsytere inn mot kommunene i dette kvalitetsarbeidet. Aspaker. Jeg er ikke beroliget av kommunalministerens svar. Skolen føyer seg nå inn i rekka av en lang rekke tjenester der små kommuner svikter i forhold til kvalitet. Det store bildet er at større kommuner har mer kompetanse, er bedre i stand til å følge opp skolen. Faktum er at forskjellsskolen er her, det er det direktoratet advarer mot, og det er en trussel mot norske ungers rett til et likeverdig skoletilbud. Det engasjementet direktøren i Utdanningsdirektoratet ønsker seg for skolen, det kveles i dag av hemmelighetskremmeri rundt resultatet av de nasjonale prøvene. Når regjeringen gjør det den kan for å vanskeliggjøre tilgang til resultatene, så er det også vanskelig å få den store debatten. Og selv om det i Sogn og Fjordane er tatt noen grep for å heve kvaliteten i skolen, så er det unntaket og ikke regelen for små kommuner.
Har statsråden en strategi for å sikre alle elever en god skole, uavhengig av hva slags kommune foreldrene deres har valgt å bosette seg i? Statsråd Navarsete. For det første så de fleste av de kommunene jeg ramset opp ikke i Sogn og Fjordane. Det også mange små kommuner i andre fylker som har greid gode resultat. For det andre så ligger selvsagt fagansvaret for kvalitet i skolen hos kunnskapsministeren, så at det jeg kan snakke om her i dag, det går mer på det generelle, og så det kunnskapsministeren som jobber med innholdet og kommer tilbake selvsagt til Stortinget med gode og fornuftige tiltak for å heve kunnskapsnivået i skolen i hele landet. For det det handler om. Det handler om at alle elever skal ha et godt læringsmiljø i sine nærmiljø. Og ingen kan heller oppheve avstand i dette landet. Så gjennom å slå sammen kommuner, for å ta Solund i Sogn og Fjordane som et eksempel, jeg tror ikke at Hardbakke i Solund rekrutterer bedre kvalitet på sine lærere om det blir utkant i en storkommune enn det gjør som kommunesenter i Solund. Og det må en også ta omsyn til. Det er store avstander i dette landet, og mange elever må ha et tilbud i sitt nærområde, for hvis ikke livskvaliteten skal bli svekket av andre årsaker.